Den største forskjellen på pigg og piggfritt er det at det piggfrie har en mykere gummi. Det har også en rullebane som har mer gummi i kontakt med underlaget. Mens piggdekket da har piggen som skal gi grepet på is og kan da gi andre egenskaper til dekket, slik at man får et bedre våtgrep. Hvis man forsøker å veie opp fordeler, ulemper med pigg og piggfritt, så vil jo de fleste fordelene ligge i det piggfrie. Men det ligger selvfølgelig et veldig tungt argument på piggdekket, at det er godt på is. For at det skal være fornuftig å velge piggdekk, så er det jo avhengig av at det er mye våt is. Kjører man på kald, tørr is, så vil et piggfritt fungere like godt, og til tider bedre hvis det blir riktig kaldt. Så det er jo gjerne i kystnære strøk hvor det er mye våt is, at piggdekket har sin største styrke. Ulempen med piggdekk er jo selvfølgelig støy, miljøpåvirkning, og det at man mange steder må betale et piggdekkgebyr, sånn som i Oslo. 2/3 velger piggfritt, 1/3 velger pigg, men det er store geografiske forskjeller. I Oslo så er det 90-10, mens det i store deler av Nord-Norge er det motsatte, med 90% piggdekk. Har du hytte på fjellet og bor i byen, så holder det med piggfrie dekk for de aller fleste.